Nei, ikke å lære mer fjord, skrei. Fjord, sånn. Jep. Et. Nu! Ei, ei, de siste takk. De siste takk. Åh, jeg klarer meg! Åh, oh, sånn tur. Ei, ei. Nå dør jeg dog. Nei, det gjorde jeg ikke. Kan han gå ur jävla blixt? Jag drar fan clean up, jag hade fått dotter och grejer. Stora jag gläds. Jag drar breach en gång. LOL.